God dag. I dag skal vi se på dokumentasjon til arbeidet her på verkstedet. Hvorfor tror du at dokumentasjon er viktig? Det er så du kan gå tilbake og se hva du har gjort, da, og hvordan du gjorde det, og eventuelt hva du har gjort galt, da, så du kan lære til det. Hvordan mener du at språket bør være på en dokumentasjon? Da? Hva som er viktig? Rett skrift. Du må i hvert fall skrive så de som skal lese det skjønner. Da. Ellers er det ikke noe vits til å skrive helt annet. Nei, akkurat det. Vi har valgt å bruke et ferdig skjema som de skal fylle ut. Så hvis de nå går på It's Learning, så går de på fag, produksjon, og så finner de ned på venstresiden, så finner de står en mapp dokumentasjon. Last opp det. Alt det de er ferdig med en ting på verksted, så skal de fylle ut leverinnet, og de får ikke karakter på det de har ordnet og finner at den dokumentasjonen er gjort. Vi har vært så heldige at du har fått med oss norsklæreren Ole, som skal være med og hjelpe oss med utfylling. Jeg kommer til å se litt på hvordan dere formulerer dere, og hvordan språket dere ser, så klart. Utfordringer for elevene når de skal skrive en sånn dokumentasjon, om det er ferdig skjema eller om det er dokumentasjon de selv lager til, at mange elever som går yrkesfag har såkalt skrivesperre. Med en gang de får høre at de skal skrive noe og sette egne ord på, så låser det seg. Hei, Thomas. Hallo. Går det bra? Ja, det er det. Det er den skruven til klemmen du holder på med nå. Ja, det er det. Har du noe fylt ut på dokumentasjonen din, fram til tidsbruk og plan? Ja. Det som er viktigere nå når du begynner å dreie, det er at hvis det er ting som blir avvik på, utifra arbeidstegningen, at du noterer deg, så du kan skrive på slutten på egen vurderingen. Ja. Det er bra. Kravene til dokumentasjon i faget mitt er at elevene skal klare å følge skjema og prosedyrer, tegninger, tegningsfaget og digitale verktøy, hjelpemidler. Vanskelig å få til den skruvann da. Ja, det tok sitt tid, ja. Der, ja. Her er de ferdige resultatene, ser jeg, av det parallellklemmene deres. Hvor lenge har dere holdt på med det her, forresten? To-tre vekker, ja. Mm. Hva er årsaken til at dere tar bilder av produktene dere lager? Vi skal helst ta litt bilder underveis, da, så vi kan skrive hva vi har gjort på det og det bildet. Ja. Mm. Sånn trinnvis gjennom dokumentasjonen. Grunnen til at jeg besøker dem på verkstedet, det er jo for at jeg først og fremst skal få se hva de gjør ut på verkstedet som utgangspunkt for denne rapportskrivningen deres. Og det er jo også hyggelig å møte dem på deres egen arena, og ikke kun i klasserommet i norsktimene. Når jeg etterpå skal lese de her rapportene deres, da gi dem kommentarer og sånn, så er det jo mye enklere for meg å vite hva de skal skrive om, når jeg ser i praksis hva de gjør ut på verkstedet. Da har norsktimene startet. Grunnen til at vi bruker norsktimene her på rapportskriving, det er jo at dere skriver jo mye i de her fagene deres. Dere bruker jo som sagt det her samme skjemaet som dere har på It's Learning. Jeg er litt interessert i å lese hvordan dere kom frem til det her produktet som dere har laget. Derfor så er gjennomføringen ganske viktig her. Og da vil jeg gjerne at dere beskriver det sånn at jeg som norsklærer får til å skjønne hva dere har gjort på verkstedet denne dagen. Dere formulerer dere enkelt, presist og konsist. Ikke skriv sånn oppramsende. Etter jeg gjorde det, så gikk det. Så skjedde det. Sånne ting. Prøv å variere språket deres litt.
Det her skal jeg hjelpe dere med når jeg får sett noen konkrete rapporter som dere skal begynne å skrive nå. De var vel kanskje litt skeptiske til at jeg som norsklærer skulle gå inn og se på de her tekstene som de skrev i yrkesfaget sitt. For som sagt så er det jo noen av de her elevene som har et litt anspent forhold til norsklærer, og at norsklærer går inn og retter da. Det som de skriver på yrkesfaget, for de forventer vel at sånt ikke skal rettes. Men etter hvert som du blir kjent med elevene, så snur jo akkurat det her litt. Der ja, der har du fått skrevet en del om denne gjennomføringen, ser jeg. Hva var det du fresa denne overkjeften med? Fres gjennom fres, da. Åja, så det har ikke noe sånn spesielt begrep, det? Nei, ikke. Så da lærte jeg noe nytt i dag, Evo. De er ganske bevisst på å bruke navnene på de ulike verktøyene som de bruker, da. At de ikke skriver tingen og dingsen og sånne ting som de gjorde i starten. Har du skrevet ferdig egen vurdering? Jeg ser du har bruker ordet finish. Det finnes mange gode ord for akkurat det begrepet der. Ja. Du beskriver noe godt, ser jeg, hva du gjorde på verset denne dagen. Du kan kanskje beskrive litt mer hva som gjorde at ikke noe gikk med denne oppgaven som du hadde tenkt på forhånd. Selv om du beskriver at skruene ikke passet av at de gikk av og sånn. Hvorfor passet ikke de her bitene? Hålene var skjev. De var skjev, ja. Ja, da kan du få fram det, tror jeg. At hålene var skjev. Ja, dere begynner så bra ut. Jeg som norsklærer kan jo gjøre ganske mye, tror jeg, for å få de her elevene til å bli bedre skrivere. Jeg kan jo gå inn i tekstene deres, så gir de direkte tilbakemeldinger på ting som er bra, og på ting som de kan gjøre bedre. Og da tenker jeg først og fremst på formuleringer og sånne der ting. Øk ordforrådet deres. At de ikke skriver oppbremsene, som de har ganske lett for å gjøre en del av dem. Og bare rett og slett gå inn og rette opp skrivefeil, så klart. Jeg går inn og ser hvem Kenneth har levert for noen ting. Han har både dokumentasjonsskjema og måleskjema legget under andre. Her har han lastet inn kompetansemålene som han mener. Den her paragraflemmen går under. Han har sett inn et tidsforbruk planlagt. Tidsforbruk, ferdig vedlagt tegning, materiallista med hvordan material som er de bitene. Det stemmer. Det kommer selve gjennomføringen. Her har han lagt inn bildelaget. Så kommer den egenvurderingen som jeg synes er kanskje det viktigste. Når han klarer å gå tilbake og se hva gikk bra og ikke bra. Han er jo fullstendig klar over hvorfor han måtte ordne til den kjeftene her flere ganger på grunn til at høla vårt skjev. Det har han jo skrevet inn her. Litt spennmarska på det, og det stemmer det. At klemma fungerer godt, og han synes det tjener en firer på det. Så da skal jeg sette inn en vurdering innpå der. Dette synes jeg er en meget bra dokumentasjon. Når jeg trykker lagret her nå, så kan eleven gå tilbake på mappa og se tilbakemeldingen.